Åh, det der er nydelig, Martin! Kom igjen da! Bang, El Niño! Så hallo, folkens, og velkommen tilbake til episode nummer 10. Nummer 10, vi har nå passert to siffre, og det er nydelig. Vi har kommet godt i gang på Mission Martin, og dere elsker det. Dere har nok en gang fått 700 likes. Wow! Dere er bare helt syke, rett og slett helt syke. Hvis dere fortsetter det her, wow, da kommer den serien her til å fortsette lenge også, for å si det sånn. Så ja, folkens, for å starte denne episoden, så er det første episode. Jeg ikke har åpnet noe på hodet. Og dere kan se min nye sveis. Det er ikke så veldig mye kortere, men fremdeles. You know you've got that thing that makes the girls all swing. You know exactly what you do. Takk, folkens. Setter pris på komplimentene deres, virkelig. Uansett, vi er tilbake igjen, og hvis dere kan nå, la oss bumpe opp den litt. Hvis dere kan nå 400 likes, så kommer det nok en gang 3 kamper i neste episode. Jeg har på meg Real Madrid-drakta. Vi er ready, set to go. Martin Ødegaard leder han. Vi har også Torres inn i startoppstillingen. Første gang siden vi kjøpte han i forrige episode. Så la oss bare gå på, få noen nye poeng og rykke opp. Motstanderen har 5 bak, ja. Nei, men det var jo veldig koselig å se, vet. Så blir det lag som kommer til å bli vanskelig å score mot. Vanskelig å score mot meg i ræva sin. Nå skal vi gå rett opp og score, og så legger vi den ned dit. Martin Ødegaard med finesseskuddet. Oi, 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 vi gjorde det faktisk også, ja. Oi! Åh, Martin Ødegaard! For en scoring. Ja, kom igjen da, rage quit, kom igjen da. Åh, hei! Gutta, av liksom bare disse årsaker, så kommer vi til å spille 4 kamper, for det der, det var for kort. Det tok meg 6 minutter til å få endelig å rage quitte. 6 minutter. Odd-logoen! Odd! Åh, ja! Ja! Odd-fan! Hvem er du, og hva gjør du her? Hvem er det her? Hvis du ser på, meld deg i kommentarfeltet nå, Odd-fan! Ei, hva er det her for noe? Jeg trykker på det her. Kollane. Kollane? Ok, det kommer for evig og alltid til å være mysterium, men uansett. Odd-fan? Nå får vi masse baller her. Ok, greit. Full kontroll. Åh, det der er nydelig, Martin! Kom igjen da! Bang, El Niño! Det der er så nydelig, Martin. Åh, den er så fin! Og så er det jo avslutningen som gjenstår, da. Men El Niño er der. Åh, Martin, send henne mot Torres. Torres er ledig. Kom igjen nå da. Chip han, Torres. El Niño! La oss bare ta den ikoniske. The Archer. For en goll! Vi er glad i chipper i den serien her, er vi ikke det? Åh, for et spill, gutta. Kom igjen nå da. Torres. Åh, han sklir inn. Kom igjen, Torres. Nei! Åh, nå er han igjennom. Nå skårer han og legger han 45. Eller så... Ok, han skårer for det. Åh, det er godt å være meg. 2 mål av El Niño. Og jeg tror også det var 2 assist fra Martin, så det er bra. Neste kamp inneholder lag med... Oi, oi, oi. Det første jeg ser er en veldig, veldig, veldig svett spiller på topp. Uff, for meg. Aubameyang. Nå må du unngå å score mål, for å si det meld. Ok, hvor er forsvaret mitt? Offside. Offside-dommer. Du er støgg, du. Du er en støgg spiller. Nei, for du skjønner, du våger nemlig ikke legge 45 mot meg, for da kommer jeg til å straffe deg. Jeg kommer til å drible hele laget ditt på ræva. Kommer til å legge ut i Ødegaard, og Ødegaard kommer til å score mål. Så, hysj! Åh, noen ganger så er jeg bare så forbanna sjef. Real Madrid stjerneskudd. Jeg bare sier takk. Nå da, nærmeste! Bruma! Det var assist fra Ødegaard. Nei, det var fra Casemiro, men uansett, et godt mål av Bruma! Deilig, Ødegaard! Nå da! Ok, det er en veldig god scoring! Åh, den touchen der, jeg tror. Åh, det er så vakkert å se på. Parejo. Han går igjennom. Sender igjennom til Piatti. Piatti, hva gjør han? Han finesser den inn i lengste. Noen ganger er det veldig godt å være randulle, men noen ganger så mener jeg hele tiden, fordi vi skårer mål etter mål. 4-1. Åh, hva kan jeg si? Det var lenge en ganske åpen kamp, men så er det jo gutta mine, da. De presterer på banen, det kan man se. Så ja, hjertetakk for nye 3 poeng. Mission Martin episode 10 blir avsluttet med et veldig bra lag. Ganske så bra nok til å bli utfordrer mot det BPL-laget vi fikk uavgjort mot i forrige episode. Antakeligvis et av de beste lagene vi har kommet opp mot så langt.
Og så gjennom til en eller annen. Ja, Martin får den, Martin får den. Martin. Åh, vi må bare prøve på de rebounene. Ok, gutta. Nå er det dere to mot resten. Kom igjen nå da, Ødegård går innover. Jeg sender til Ødegård, Ødegård går innover, og så fortsetter han innover. Åh, nei. Og da nå da, Parejo, legger den inn til Martin da. Hvorfor gjør jeg det der? Åh. Og Torres, nå vinner du den her på huet. Legger den tilbake inn til Ødegård, eller bortover til Ødegård. Veldig bra, går som planen. Vi dribler litt, skal vi legge den ut til Fernando igjen, inn igjen til Ødegård. Ødegård går som bare går kan gå. Ja da! Åh, kan vi feire ligagulla, gutta? Skal vi bare gå bort og danse litt? Åh, så svær du er, Ødegård. Det er strålende, det gikk jo perfekt. Det gikk akkurat som etter planen. Og de driblingene her er også fra en annen galakse. De her er fra... Ok, straffespark. Kom igjen da, dommer! Yes, ligagullet er sikret, gutta. Det der var en hard kamp, en sliter. Men vi vinner til slutt av en veldig god scoring av Martin Ødegård. Assist av Torres, det liker vi å se. Den fyller seg opp, og ja, won the title. Vi har nå rykket opp til divisjon 6, noe som er veldig fint. Og hvor mange coins får vi? 5000. Ah, det er mye coins. 7500 coins, hva skal vi bruke de på? En Tony Cruz, en vet ikke, bare legge en det i kommentarfeltet. Husk at en av missionene er å signere en 86 plus rated spiller. Hvem kan det være? Skal vi kjøpe han nå? Det er opp til dere. Legg en det i kommentarfeltet, så ses vi neste gang. Husk å legge en likes. Hvis vi får til 400, så blir neste kamp nok en gang 3 kamper. Så ja, folkens, det har vært Randulle, og jeg sier ha det. Snakkes!